Sen lan? Jeg er bader, stemmer det. Ja, ok, men jeg tror så ringer da. Jeg går hjemme fra nå. Jeg må hjelpe å få noe på verandaen. Ja, så jeg tar en ringer da, men jeg nærmer meg. Thank you.
som har skjedd med Magnus? Hvem har gjort dette her? Vi trenger sikkert et våpen. Morderen er sikkert inne. Den så bra ut. Ok, så ser du den veien, ser du den veien mens du snakker, så ser du på meg, eller ansiktet den veien, så ser du den veien. Tror du at du trenger en våpen? Bare gå inn. Mats er stille. Barna kommer inn. 1, 2, 3.